være der og da. De øyeblikkene som er der, er jo på en måte det som er der. Mm. Og det er jo fint i seg selv. Stemmene du hører, det er Henrik Thodesen, det er Anjord, og skuespiller Tarjei Sandvik Moe, som er rådgivere. Og nå skal vi til et problem som starter slik. Hei, kjære Lørdagsrådet. Jeg kommer i dag med et litt rart spørsmål. Jeg er en gutt på 25 år som har en kreftsyk bestemor som har prøvd det meste av kreftmedisiner, og dette har ikke virket særlig bra. Hun fikk immunterapi og har nå fått behandling med dette i en 3-4 måneders tid, og det virket som om dette skulle fungere, men nå har vi fått beskjeden om at immunterapi heller ikke fungerer, og at de vil stoppe behandlingen av kreften og kun gå over til lindrende behandling, som jo i praksis betyr at vi ikke vet hvor mye lenger vi har bestemor. Så til spørsmålet mitt. Vi har, før den siste beskjeden kom om at de stopper kreftbehandlingen, planlagt at bestemor og bestefar skal komme til min far for å feire jul, fordi det er enklest, fordi resten av familien bor cirka 3 timer unna, noe som er en tur de ikke orker nå. På julaften blir vi meg, far og stemoren min og kjæresten min, noe som jeg tror kan bli veldig hyggelig hvis hun da lever til jul. Men spørsmålet mitt er egentlig, hva gir man i julegave til noen man vet skal dø? Og så stiller han også et nytt spørsmål, som er, hvordan oppfører man seg på julaften? Dette synes jeg er betegnet for Lørdagsrådet, for det er brått lett, og plutselig så er det veldig alvorlig. For dette er problemer fra folk der ute. Og nå har vi altså en gutt på 25 år som skal feire jul med sin døende bestemor. Skal vi begynne med, og det er Kenneth som har sendt inn dette. Så da skal vi begynne med hvordan man oppfører seg på julaften når man er i samme rom som en som skal dø. Det kommer vel litt an på hvordan hun som skal dø på en måte oppfører seg. Mm. Vi skal jo alle dø, men ja. Men jeg tror ikke man burde oppføre seg så veldig annerledes. Jeg vet ikke hva man eventuelt har gjort da, sånn at man skulle liksom understreket hele tiden at dette er jo den siste julen din, så vi må ta veldig vare på den. Ja. Jeg tror ikke det er det man egentlig vil. Nei, for jeg det vet vil. Jo bestemor. Jeg tipper at hun vet det, ja. Mm. Så vil man ikke bare prøve å lage en så hyggelig julaften som mulig, som man egentlig alltid ville prøvd å gjøre ellers også? Jeg tror kanskje det vanskeligste er sånn, at personen vet jo selv at den er syk, og det gjør alle andre også i rommet. Men det er også veldig vanskelig å late som ingenting. For at en person da kan føle at det er veldig unaturlig, at det er en elefant i rommet, da, at herregud, jeg skal faktisk dø. Og så er det ingen på en måte som heller... Jeg tror kanskje man vil være litt lettbent på det, og at man... Jeg tror kanskje bestemor har lyst til å le litt, har lyst til å ha det koselig, har lyst til å snakke om alle de normale tingene, men kanskje sånn hvis hun tar opp noe, så kanskje hun føler for at, å, det har jeg lyst til å prate litt om, eller la hun prate om det, og kanskje le litt rundt det, og kanskje heller la samtalen gå som den alltid har gjort, men ha det i bakhodet da. Mm. Det er veldig viktig. Solveig Kloppen har jo vært i Lørdagsrådet, og hun har jo laget noen programmer om sorg, og hun er veldig opptatt av det at, jeg tror det, at man frykter mer sånn hva som skal komme. Når det kommer til sorg, så er man helt sånn, oi, hva skal man gjøre? Men når man først er i det, så er det på en måte ganske naturlig. At det liksom, jeg tror hun mener at den stemningen setter seg litt selv. Ja. At man, når man tenker på julaften, så blir man mer sånn, oi, jeg må ha en plan. Men med en gang man kommer dit, så er man i det. Mm. Og da er det på en måte lettere. Men det er jo liksom, eller jeg tenker sånn, det du sier, Henrik, er jo litt sånn, fint at vi vet jo ikke om kanskje bestemor vil bare høre på liksom sølvguttene, men for alt vi vet så kanskje vi hører på liksom Rocking Around the Christmas Tree den siste gang. Ja, da, kanskje begge to. Ikke sant? Mm. Og da tenker jeg sånn, da er det jo egentlig hun styrer jo litt sånn, kanskje hun styrer jo litt sånn stemningen. Eller hva tenker dere? Mm. Lytt, observer, reager, vær der. Mm. Der og da. Kanskje ikke planlegge alt for mye hvordan man skal være, men føle på impulsen og hjertet, hva man vil gi av glede og omsorg. Og, mm. Bare være der og da.
det, de øyeblikkene som er der er jo på en måte det som er der. Mm. Og det er jo fint i seg selv. Og så tenker jeg også sånn, hvis man plutselig, hvis Kenneth plutselig føler for at han har lyst til å gråte da, eller at han plutselig føler at, oi, dette er veldig trist, så tenker jeg at han skal få lov til å gråte. Mm. Ja. Og så skal bestemor få lov til å se det, og så kanskje føler hun en lettelse over at det her er noe vi kan prate om. Og at det kan være en hyggelig og fin julaften, men at alle er klare over det, og ikke måtte gjemme det under stolen heller, men at dette faktisk er reelt da. Ja, det er veldig fint for bestemor, tenker jeg, mer enn at Kenneth skulle kvele liksom en sorg og en gråt, så får jo bestemor se at Kenneth synes at dette er trist, det som skal skje. Og det tenker jeg, det må da være fint for bestemor å se. Men altså bare sånn for å gå helt til også det andre spørsmålet, som er veldig konkret. Hva gir man i julegave til noen man vet skal dø? Snakker vi da, er det noe som er pakket inn under treet? Det er det vel ikke. Det er rett på sydentur til Granka. Ja, ikke sant? Ja, for det stryker vi bare vekk. Men er ikke det bare... Det siste man ønsker seg er vel bare å være sammen. Ja. Jeg hadde ønsket meg liksom at noen skulle kose på meg 4-7 den julaften. Gjerne under føttene, for det er det beste jeg vet. Men altså ta men liksom ta på og være der. Og bilder er jo eldre folk glad i. Kort, kort. Altså noen ting er jo enklere å kanskje si med skrift enn, for det er så vanskelig å få det ut gjennom munnen. Så bare skrive ned hva man tenker om den personen som skal ta. En fotobok da. Ja, jeg skulle akkurat til å si det, at man liksom har litt bilder å se på. Ja. Fotobok, men det elsker jo, det er jo gøy for alle. Også for bestemor. Men også bare masse kjærlighet og tilstedeværelse, tenker jeg, Kenneth. Jeg tror egentlig at Kenneth kommer til, det blir jo en trist jul, men jeg tror, som han også skriver, at han tror det kan bli veldig hyggelig, og det tror jeg også, Kenneth. Og ja, still de spørsmålene om de tingene man lurer på, da. Når man, hvis det er noen ting man lurer på. Noe som det er i siste liten, på en måte. Tenker du til bestemor? Ja, hvis det er noe som... Det er lurt. Farfaren min var skuespiller, han er død nå. Men han døde før jeg begynte med skuespill. Og det irriterer meg noe jævla at jeg ikke har hatt nesten en eneste samtale om det med han da. Fordi det er jo, jeg føler nesten at jeg er han iblant, at jeg er som en gjenstående tvilling fra min farfar liksom. Men vi snakker aldri om det. For han døde før, og det føltes utrolig upraktisk da. Så det er sånn, hvis han har noe nå da, som 25-åring som har noe å lure på og vi snakker om, så er dette tiden for det. Helt enig, vet du hva, det tenker jeg med min farmor også. For hun har jo fortalt meg historier sånn fra krigen, men så er man sånn 16 år og er sånn, ja da, og så sitter man og tygger tygges, og så leser jeg Se og Hør samtidig. Og så nå skjønner jeg sånn, nei, jeg skulle hatt deg nå. Jeg har så lyst til å vite, og så var det et eller annet med hvor de brevvekslet hun og farfar under krigen, ikke sant, jeg husker ikke helt. Og det er bare sånn, og nå er det ingen å spørre. Så alt man lurer på, alt du vil, og det tror jeg bestemor forteller om med glede. Og det tror jeg egentlig er den fineste gaven man kan gi henne.